Sånn. Da vi I gang, Andreas. Igjen, episode 11. Episode 11, her ruller det på. Det går så det griner. Ja, vi påstår det. I dag har vi med oss en direkte på en liten kar fra Horten, egentlig. Ja. Så Tor Martinsen. Bobby Tor, som jeg kjenner han som, fra Galtar. Det blitt galt mye rart, og det ikke det verste jeg har blitt galt. Det nok ikke det verste, nei. Så jeg tenker kanskje Tor kan presentere seg kort med noen ord selv først. Så. Ja, som sagt, Tor Martinsen. Jeg har vel vært I dette miljøet her siden begynte å trene I 1973-74. Stilte I min første konkurranse I 75. Og fungert som ja, tillit aktiv, trener og andre, PT, dommer. Og ja, generelt interessert I sporten fremdeles, selv om jeg ikke lenger aktiv. Ja, du jo aktiv på den måten at du trener fortsatt. Jeg trener selv ennå, ja. Og, men ikke med samme mål som jeg en gang. Nei. Men når jeg begynner å bli såpass voksen som jeg så forandrer man liksom ambisjonen etter hvert. Det liksom ikke om å høre å bli størst og best lenger, liksom. Det om jeg egentlig, ja. Det på en måte nå det teller også ganske mye I forhold til som, livskvalitet. Ja, nettopp det som jeg pleier å si sånn at det før så piker vin og stang liksom, nå jeg ønsket å være glad hvis jeg regler med kjavføring, så det liksom, du må nesten sette målet der hvor du har det liksom. Ja, absolutt, og det kan vi jo skrive på selv, vi begynner å bli voksne selv, og disse målene da, selv Andreas reier jo til her I fjor. Han var jo med og ble norgesmester, så det var jo der. Det er rått. Ja, men bortsett fra det, så tenker man vel, jeg merker I hvert fall det selv, at jeg tenker mye mer på det å ja, selvfølgelig se bra ut. Det kan jeg ikke legge den som helst. Den som sier noe annet når den driver og trener, ja, den liksom gjør det liksom bare for å føle seg bra. Nei. Bullshit. Det bullshit, ja, helt og slett. Vi gjør det på grunn av utseende. Ja, det gjør vi. Men en veldig god annenplass, det jo på en måte det å kunne fungere I dagliglivet. Det en god bivirkning, kan man si. Det en veldig god bivirkning. Med unger og kjærester og familie, og, altså, det greiene der sånn, det å være I form, det finnes ikke noe bedre. Neida. Uten tvil. Men dette med kroppsbygg, det liksom ikke noe man gjør liksom sånn, det egentlig bare noe man For det blir en livsstil, og du kan se det like naturlig som å klepe seg liksom, det at man går og trener. Det ikke noe sånn som for mitt velkommen liksom. Jeg så heldig I disse tider spesielt at jeg har bra utstyrt gym hjemme. Og det ikke bare det, for det en tendens til at nå om dagen, som det ikke så jækla mye å finne på, så går man I kjelleren og trener. Og det så overtrener for eksempel, det mye lettere enn noensinne liksom. Ja. Så det lettere. Ja, I hvert fall for deg som har et fullfungerende gym I kjelleren. Jeg så Linda og kona di la ut noen bilder her om dagen, og jeg bare, what? Det der var... Det har vært mange tilbakemeldinger på den måten. Ja, det tror jeg liksom. Kan jeg komme og trene? Det her jeg kunne egentlig gjort penger, vet du. Men, det kunne du. Det som kona mi pleier å si også, at du kommer aldri til å bli rik. Nei, det kan jeg si det samme. Og det noe med en passion. Jeg har jo passion for yrket mitt. Mm. Og selv om jeg aldri blir rik på det, så blir jeg jo rik på opplevelser og det å kunne leve av ting jeg elsker å gjøre. Ja, men det der jeg også har, nemlig for at det, som sagt, jeg har jobbet som PT. Jeg drev eget firma som PT, liksom, og skulle liksom ta betalt. Men når jeg begynte en gang I tiden, så var jeg så heldig å treffe en som Sjur Hall. Mm. I Norge så hadde vi tre gode crossbyggere. Det var Sjur Hall, Ludvig Ingebretsen og Lars Lunde. Jeg ble god venn med Sjur. Vi fremdeles beste kompiser. Jeg treffer det stadig, tar en kopp kaffe, og vi sitter og prater om gamle dager. Og de historiene blir jo bedre og bedre for hver gang. Det ikke måte hvor gode vi var, liksom. Så dette her bare jobbet jeg på. Men det jeg lærte av Sjur den gangen, det vil si, jeg har jobbet for han, jeg jobbet på gymmen og så alt mulig, men jeg har aldri betalt en eneste krone for den kunnskapen. Og det det som ligger her inne hos meg også. Jeg klarer ikke å ta betalt, for jeg synes jeg lever og brenner sånn for denne sporten. At hvorfor skal jeg ta betalt, liksom? Så jeg hører PT av 600-700-800.000 kroner timen. For hva? Ja. Så har vi faen ikke peilingen. Nei, alle jo PT I dag, bare man har prøvd seg på en konkurransediet, så tenderer jo til å kalle seg PT og så videre. Så, coach.
og coach. Ja, så det ikke noe vanskelig å forstå det. Og jeg har jo på å si, opplevd deg flere ganger på trening, hvor det, altså, du klarer jo ikke å la være. Nei. Ikke sant? Altså det, jeg litt sånn selv også, men på ingen måte I din kapasitet. Men det liksom sånn, hvis jeg står og trener, og så står liksom to bare liksom og... Så går det liksom, ikke noe frekt, ikke noe bare sånn... Ja, Klasper. Og så kommer det. Jeg har blitt litt flinkere. Du har blitt litt flinkere, men jeg synes det kjempeverdi I det. Det det, men jeg gjør det på litt annen måte. Hvis det noe jeg ser som helt rive ruskene, helt hoppende gærent, og det fare for liv og helse, ja. Så går jeg bort og sier at, unnskyld, kan jeg få gi deg et lite tips? Ja. Jeg begynner der. Ja. Ikke sånn. Ja da, det blir jo litt annerledes. Altså, jeg kjenner deg jo, og du vet jo mer om meg og mine interesser. Så når du observerer at jeg synes, har du allerede et bilde på, ok, han Klasbø, han vil egentlig det og det. Mm. Hvorfor gjør han det da? Ja, det. Ikke sant? Og så, jeg husker du sa en gang, det kom en sånn tirade med, I forhold til vekter. Altså, hvis du skal legge på deg muskulatur, Jon, nå har du kjørt med den 20 kilosen der. Ja, da du ferdig med den. Mm. Neste gang skal du ha 20,5 eller 21. Ja, det en progresjon. Ja, men, ikke sant? Jo, men det jo logisk, ikke sant? Men, veldig logisk, for at du ser at hvis du gjør det som du alltid har gjort, så blir det senest ut som du alltid har gjort. Ja. Ikke sant? Det må ha en form for progresjon til. Ja. Ikke nødvendigvis det at man trener med tyngre vekter, men man må øke intensiteten på en eller annen måte. Mm. Mm. Det liksom alfa og mega. Ja. Og det, så den treningsøkta som du hadde I går, den historien, den skal aldri gjentas. Mm. For den har gjort jobben sin. Så det neste treningsøkt du skal se frem mot nå, hvis ikke det har skjedd noe fra forrige treningsøkt til neste, så har du ikke bygd muskler. Nei, ikke sant. Ikke sant? Så det det som liksom viktig med disse treningsprogrammene, at de lever hele tiden, og man liksom analyserer hva jeg gjorde da. Har jeg restituert? Har jeg bygd muskler? Mm. For det første kroppen gjør etter en treningsøkt, ikke å bygge muskler, det restituere. Mm. Så det første som skjer da, restitusjon. Og når kroppen da fullt restituert, da begynner den å bygge muskler. Hvis du trener I mellomtiden, så det hele tiden restitusjon. Og da ligger du på den 20 kilosen din, år ut og år inn. Ja, ja. Det logisk, men, ja, det logisk, men det det jo, altså selv for min egen del som har holdt på I så mange år, havner jo inn I en sånn komfortzone, hvor ja, dette her liksom, dette kan jeg, og dette funker, og jeg ser jo helt ok ut, og nei, jeg har ikke noe kjempeprogresjon. Man holder det liksom sånn cirka der. Men kroppsbyggere, vet du, vi jo mer egentlig redde for å ikke få trent, vi, enn faktisk analysere hva vi har gjort. Ja. Hadde vi ikke fått trent noen dager, vet du, ser det I disse koronatidene. Folk omtrent villige til å drepe. Ja. Det jo... Ja. Men jeg selv vil påstå det at når folk kommer tilbake til gymmet nå, kommer til å være en kjempeprogresjon, for alle utvilt. Mm. Ja, ikke sant? Ja. Alle har liksom lagt en del har sikkert mistet muskler. Jo, men du har alle lagrene fulle og klare til å ta imot alt. Ja, ja. Så, ja og det jo absolutt noe av det man liksom, snakker om og merker at det der med hvile. Mm. Det merker du selv også, liksom, ja, det vanskelig å hvile, jeg har lyst til å dra på gymmet. Mm. Men man forstår liksom ikke den. Og man blir jo kjent med yngre mennesker som får denne kicken stadig vekk, ikke sant? Mm. Og unge gutter som... Jeg har en kompis I klubben som har vært helt dilla på å trene, og han skal legge på seg muskler og en og andre. Og så forteller han at han trener 7 dager I uka, og hvis han får det gjerne flere ganger om dagen, liksom. Mm. Så, ja, men hvor lenge tror du det? Vi har vært der alle sammen. Ja, ikke sant? Jeg har jo vært der, og så prøver jeg da å gi mine velmenende erfaringer og råd til å si at ja, men, altså, du kan ikke holde på sånn, fordi at du kommer til å møte veggen. Mm. Ja, nei, herregud, det klarer jeg. Mm. Og så går det, ikke sant, 14 dager, og så blir det sånn... Vi klarer det, og du kan si at... Nå vet jeg ikke hvordan kompisen din ser ut her sånn, men at... Så lenge du nybegynner, så klarer du ikke egentlig å generere nok kraft til at du trenger så mye restitusjon. Du kan trene hver dag, og kroppen fungerer på dette her sånn. Og hvis du veier 70 kilo, ok, så tar det ikke så lang tid å restituere heller. Men når kroppen begynner å legge på seg, du veier 80-90, du bygger mer og mer muskler. Hver treningsstrøk krever mer restitusjon. Fordi at du fyrer deg så mye mer krutt hver gang. Mm. Og derfor er det ikke sånn at etter hvert som du trener, så kan jeg trene mer og mer. Nei. Kroppen gjerne sånn at kroppens evne til å legge på seg muskler, eller styrke da, ca. 300%. Men restitusjonskapasiteten ca. bare 50%. Så etter hvert jo mer muskler du får, jo mer hvile lenger. Men hva du gjør? Trener på en gang om dagen, to ganger om dagen. Liksom. Ja. Og blir desperat hvis ikke ser gymmet. Akkurat det du sier nå, det også merker jeg framförallt som jeg har blitt äldre och då man blir flinkare till att träna, flinkare till att ta sig ut på mindre träning. Mm. Jag
har ikke sjans å trene så mye som jeg gjorde for 10 år siden. Nei, det stor forskjell. Du kan trene like hardt, men ikke like ofte. Nettopp. Så det restitusjon. Mm. Men du kan se at det, for å komme inn på et litt sårbart tema også, dette med steroider. Mm. Det klart at når du fyller på med dette greiene her sånn, så klarer ikke kroppen å egentlig være normal. Men kroppen ikke normal lenger, liksom. Den fyller opp på helt andre plugger, og den tåler mye trening. Mm. Og sånn som dagen har blitt nå, de fleste lærer treninger over YouTube og ser på verdens beste crossbyggere. Ikke kanskje nødvendigvis ideale for meg, men de som best i verden for øyeblikket. De trener noen enorme mengder og legger ut om dette riktig eller galt, det skal vi ikke si det de gjør, men at det blir noe i hvert fall vist, altså disse ungdommene sitter og lærer hva de gjør der. Ja, ja, vi gjort det selv. Ja, ja, ja. Og for å tåle sånne treningsmengder, så må du ha ganske mye kraftfôr på grunn av bors. Mm. Og en annen ting også må tenke på, at det er sånn som Jay Cutler, når han kom inn i gymmet første gangen som 19-åring, så tok han 135 benker. Hadde ikke gjort noe annet tiden da jeg begynte å trene, kom i kontakt med Sjurhall. Jeg kan ikke huske en eneste gang vi snakket om steroider. Nei, ikke sant. Til og med når jeg ble Norgesmester. Mm. Snakket ikke om det. Jeg sier ikke at det ikke skjedde. Nei, nei, nei. Men vi snakket ikke om det. Nei. Vi snakket om trening, vi snakket om kosthold. Mm. Den eneste gangen jeg snakket med Sjurhall om steroider, det er nå i ettertid, når vi ser liksom hvor galt det har gått. Mm. Nå kan vi gå og sitte oss og prate om det. Mm. Men den gangen, når vi var aktive begge to, han visste ikke meg hva jeg skulle gjøre. Jeg ante ikke hva han gjorde, liksom, eller noen ting. Vi snakket ikke om det. Den dagen jeg ble Norgesmester, etter forbedømmingen da, sånn, så sto jeg og så to andre deltakere, og så pratet han i oppvarmingsrommet. Mm. Vi pratet om trening, vi pratet om kosthold. Og så sier han ene, men har du prøvd noe steroider? Mm. Tenkte jeg, ok, det er jo bare oss her. Ja. Så, ja, jeg har tatt 15 milligram med dianabol nå i 3 måneder, sa jeg. Mm. Oi, 3 måneder var ikke det litt lenger, liksom. Mm. Vi snakker om 3 tabletter, altså. Ja. Altså, kan jeg si at det jeg brukte i 3 måneder før NM var 100 tabletter. Det var eneste vi hadde. Og det fikk jeg av legen. Ja, det går kunne, på en uke nå til vanlig. Du fikk det av legen, faktisk? Ja, ja. Legen skaffet oss det. Mm. For at det var ikke forbudt. Det var liksom, når jeg kom til legen og spurte, jeg kunne tenkt meg å prøve seg videre. Så det var dette her, det var jo da høsten, når jeg skulle trene på NM. Mm. Og ja, hva skal du med det? Ja, jeg føler liksom at jeg har lyst til å prøve å se om dette hjelper litt og sånt. Mm. Ja, ja, ok. Jeg skrev ut først 20 tabletter. Ja. For det var bare sånn glass på 20 tabletter. Og jeg tok igjennom da 20 der, og syntes at dette her var jævlig bra. Ja, det er en som merket fra gav bare meg selv, tenker jeg. Ja. Men det var ikke mer. Vi tok ikke mer. Og du kan si at det var ikke noe vi snakket med andre om. Det var bare sånn det var. Mm. Så når jeg da fikk tak i 100 tabletter, som jeg da liksom over tid da, var hos han legen og fikk 5 glass liksom. Mm. Da var jeg klar for NM. Ja. Og historien bak dette av NM da, var det at det året før, første gang jeg var med i NM, det var i 75, da fikk jeg 5. plass i junior-NM. Mm. 76 fikk jeg 3. plass. 77 trodde jeg skulle vinne. Mm. Og det var han som vant, han var jo så liten og pushet det. Okay. Men jeg så bildet av etterpå, så skjønner jeg hvorfor han vant. Ja. Men dagen etter NM, når jeg ble nummer 2, da begynte jeg å trene 2 ganger om dagen. Ja. Og det var et helt år før NM, 78, så trente jeg 2 ganger om dagen. Jeg var med i noe som heter Norton Circulus på våren. Den vant jeg i underklassen. Da skjønte jeg at jeg var på vei. Mm. Men da hadde jeg ikke brukt noen ting. Jeg hadde ikke brukt noe som var sånn. Mm. Gunnar Røsbø forresten, han vant. Gunnar Røsbø. Så jeg var skikkelig i miljø. Ja. Neida, og så jeg fortsatte å trene 2 ganger om dagen. Overtrente som bare pokker. Men den gangen så visste vi ikke bedre. Det er akkurat som hvis du tar deg humle da. Den er ikke bygd for å fly. Men den vet det bare ikke selv. Derfor til å fly. Ja, ja. Og sånn var det også. Vi visste ikke at vi overtrente. Så kroppen tålte det på en eller annen måte. Mm. Så vi fikk resultater. Jeg var ikke den største deltakeren på NM, men jeg var heldig. Jeg kom og slo han da som var Norgesmester året før. Mm. Vant juniorklassen. Og så ble jeg spurt om jeg kunne stille seniorklassen, og da vant jeg den også. Ja. Så det var veldig gøy. Ja, gøy. Han som ble plassen bak meg da, en som heter Øystein Røen, fra Drammen. Mm. Han hadde da blitt Norgesmester og Nordiskmester året før. Oh, ja. Da Hansis forsvar, skal jeg si at han var mye bedre, bedre form året før enn han var i 78. Så jeg hadde flaks. Men det er sånn det er med crossbygging. Det, ja, ja, men det er sånn det er med crossbygging. Det er den som stiller i best form. Du konkurrerer jo alltid bare mot deg selv. Du kan ikke gjøre noe med deltakerne som de andre deltakerne, konkurrentene dine. Derfor så er det sånn at du må gjøre alt du kan for å komme i 100% form. Så er det opp til dommerne.
Du kan ikke gjøre det andre. Du kan ikke ha sånn som en boksing, for eksempel, en heldig dag, så er heldig å treffe med et slag, ikke sant? Mm, mm. Så, men nei, du må gjøre jobben din på gymmen. Ja, og, så, og dieten og hele pakka, ja. Så det opp til deg selv. Mm. Ja, så. Og sånn var det da. Men det som jeg ville egentlig komme frem til var det at det var ikke snakk om det. Det var ikke noe man diskuterte. Det var trening, kosthold. Vi skulle lære å trene. Vi visste eksakt hva vi skulle gjøre, liksom, sånn, hva vi skulle gjøre for å stimulere liksom, mm. hele tiden, og på best mulig måte. Mm. Dette med biomekanikk kommer inn på et veldig tidlig stadie. Liksom, sånn, det en ting som har forsvinnet på veien, fordi at det, når disse servidene kommer inn i bildet, så er det samme hva de gjør. Det vokser likevel. Ja, men den gangen så måtte vi bruke huvudet. Mm. Og ja, det er det jeg håper liksom, kan klare å få inn igjen nå. Da. Det har jo kanskje blitt en litt mer sånn apoteker og kemiker rolle i stedet for det der riktige da, som går på det, kropp. Du kan se at det er så feil alt sammen i kroppsbyggemiljøet nå. For at det, for det første er det forbudt med lov. Mm. Du er kriminell mm. hvis du velger å bruke dette her. Ja. Men si meg en annen idrett hvor du kan teste deltakere, coacher, dommere og publikum og få positive prøver. Ja. Det finnes ikke. Du kan ikke gå på NM på ski eller noen andre steder og få sånne resultater. Nei. Og det sier litt hvor skjevt vi har kommet ut i denne sporten her. Sånn. Ja. Og det er det vi må gjøre noe med. Ja, og det er, ja, hva gjør man liksom? Og det er jo som vi sier det der med å gjøre det mer attraktivt og gjøre det liksom, hva skal jeg si, litt mer moro å se på, moro ja. Å komme, ikke sant? Det der med poseringer og sånn. Ta disse gutta som stiller i disse lange underbuksene mens fysikk. Mm. Jeg satt og så på NM, og fantastiske overkropper, men jeg blir nesten syk av å se det stikker noe sånn at tynne legger opp i disse buksene. Jeg mener, disse som stiller i handicap-klassen som sitter i rullestol, de har noe, i hvert fall en unnskyldning, i hvert fall. Men disse her har ikke noe unnskyldning at de ikke gitter. Jeg kan bare for de skal gå i lang bukse. Kunne ikke få de gutta med fantastiske overkropper til å trene litt grann i bein og la det bli standarden i kroppsbyggkonkurranser. De vil gå vekk fra dette enorme greiene. De satser på symmetri, estetikk, stil og fysikk. Ja, men nå er det rett og slett sånn at selv de gutta som også i mensfysikk som har bein og ser jævlig bra ut hele veien. De vil ikke stille i bygging. De vil ikke stille i bygging, fordi at de vil ikke bli kalt for en crossbygger. Nei, nei, det kan du se. Ikke sant? Det kan du se hvor dårlig rykte. Ja, så dårlig rykte er det. Og derfor må vi legge det kapitlet bak oss og prøve å tenke på nytt. Jeg tenker jo også sånn, Roar Innlagen og jeg på å drive Roarskrim i Larvik, vi har hatt en sånn da. Ja, det er jo noe sånn USBFB, et eller annet. UPBF. UPBF, ja. Det er hans organisasjon, han arrangerer det. Men han har også liksom blitt lei av dette her med fitness, og at han brenner for kroppsbygging. Så vi hadde egentlig, hadde ikke vært for denne koronakrisen her nå, så hadde vi tenkt å arrangere ren kroppsbyggekonkurranse nå til høsten. Bare kroppsbyggere. Og prøve å invitere fitness, at det er den delen. For det, nå vil jeg bare skyte inn litt der i forhold til akkurat det der, og det forbundet der som, og all ære til å satse på og prøve å få til noe. Men når man går på den konkurransen i det forbundet, så er det jo ærlig talt som å komme tilbake i 70-tallet i forhold til stil og look og de som er der. Mm. Det er noen eldgamle gjenger med engelskmenn og så videre som har holdt på med dette her i århundrer. Ja, ja. Det er ingen nye, det er ingen unge. Ingen nordmenn. Og ingen nordmenn, ikke sant? Og da blir det litt sånn jævlig tungrodd. For når du hvis du kommer fra IFBB-forbundet og den biten som vi da tilhører mest av, da, hvor vi er vant til flotte lokaler, masse deltakere, ikke sant? Og dette her sånn, så kommer du dit og så blir sånn, er dette for noe rare greier? Jeg er helt enig, for det som vi må prøve å få til der, er å få dette tilbake igjen. Der vi egentlig, den gangen vi klarte å få kroppsspring på beina i Norge, så hadde vi konkurranse på diskoteker. Ja. For der var det folk i god stemning. Jeg husker den første konkurransen jeg var med på Chicago i Oslo. Vi poserte ut på dansegulvet, og vi måtte gå gjennom publikum. Du kan være glad hvis du hadde fått buksa når du kom frem og tilbake. Der var det mange som var klåfingre, av begge kjønn. Så det var jo det problemet for meg selv. Men det ble kjempestemning. Og det var i våren 77. 78 fikk vi lov til å stå på scenen der, og da gikk det litt bedre. Og det var da den Norden 16. konkurransen. Buksa, ja, ja. Og så hadde vi da året etterpå, våren 79, da hadde vi også konkurransen der. Da debuterte forresten Viggo Snoge. Er hun det? Ja, han var siste mann i klassen sin. Ja, han trente hos meg. Jeg er jo fra han fra... Viggo er jo også
importør på han. Ja. Jeg jobbet der i Horten Sømmehall. Han gikk på Horten Gymnas, og jeg traff jo han da. Han tok kontakt med meg, for han var jo bare i Sømmehallen der. Ja. Og jeg så potensialet hans, liksom, at her er noe jeg satt på, liksom, så jeg begynte å trene litt og sånt. Og da. Så Viggo og jeg var kompiser hele dagen. Ja. Ja, for jeg, og han har jo klart seg ganske bra. Ja. Der har du gode gener igjen, da. Ja, ja, men Viggo, han hadde strukturelle problemer. Han var brei i hofta, lang i låra, brei, litt brei i midja. Men ved riktig trening så klarte han å skjule dette her veldig godt. Og Viggo, han hadde et huve som var så skrudd på når det gjaldt dette greiene her sånn. Han ville så utrolig mye. Så om han ikke hadde de genetiske forutsetningene, så hadde han det i huet. Ja. Så enda så jeg kan sammenligne for eksempel med han, liksom sånn, den parten der som var Arne Schwarzenegger. Han var så skrudd på huet når det gjaldt dette her sånn. Jeg husker jeg satt sammen igjen med Sjur Hall og så på Pumping Iron, for han hadde den på video. Ja. Og Viggo han satt akkurat, han var helt, du nytt ikke å snakke den, øynene, han var helt sånn, han var helt der. Og det her, det her, han kommer til å bli med. Ja. Og det ble han jo. Ja. Så han trente som besatt. Og det fine med Viggo var det at du kunne si, gjør sånn Viggo. Og så gjorde han det. Ja. Helt til du sa noe annet. Ja. Han var ikke sånn, han stiller ikke spørsmål. Nei. Han bare gjorde det han fikk til å se. Ja, nei, altså, hvordan man da skal vite hvem som har kunnskapen. Derfor så mener jeg det at det, en ting som er kanskje et fremmedord for dagens ungdom, er å lese bøker. Bøker, hva er det? Ja, hva er det? For det er utrolig mye kunnskap, mange bøker som jeg kan anbefale, liksom, med hvor du kan tilegne deg mye kunnskap. Mm. Jeg kan ikke si en eneste YouTube-kanal hvor du kan si, du kan finne, jeg kan godt nevne noe for eksempel, men allikevel bøker, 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 og så kanskje høre seg litt om rundt omkring i miljøet. Men problemet er at folk gidder ikke. Nei, det er det. De skal ha det enkelt og greit, og så mysser over av bekjente som har brukt den og den coachen og hun og hun pro ditt og pro datt, og så hører de hele på den, for det er lett. Det er akkurat det samme som, jeg jobber jo med media og reklame og sånne ting. Nå er det faktisk sånn at folk gidder ikke å se på et bilde. Det skal bevege seg. Hvis ikke bildet beveger seg og er en video, så bare blar de over det. Og få da folk til å sette seg ned og lese og tilegne seg kunnskap gjennom en bok, det er ikke gjort over natta, altså. Nei, du kan si at jeg er jo sånn litt nær når det gjelder kunnskap sånn, i forhold til dette med trening og sånn. Jeg er kanskje for nøye med dette her med biomekanikk. Jo da, du er litt i overkant, Tor, det vet så, jeg. Ja, så, men at det, da er det i hvert fall bedre å ha noe som skru ned på, enn å ligge av underkant og ikke kunne noen ting. Ja. Ikke sant? For at det, så, jeg vet jo det at det, man må ikke nødvendigvis være så nøye. Men det er klart, har du tilegnet den kunnskapen, så er i hvert fall, vet du i hvert fall det at du kan okay, redusere litt og se hva som trengs. Ikke sant? Det er verre hvis du er andre enn du ikke aner. Ja. Så derfor så mener jeg det at lese, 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 der får du mest kunnskap. Liksom. Ja. Og du kan godt lese ting som er forskjellige ting. Jeg har lest boka til Arnold Schwarzenegger for flere av disse bøkene hans. Liksom. Men etter hvert som du kan mer, så ser du det at det, dette er ikke reelt for meg. Dette er ikke, dette her, det er det som Arnold kanskje gjorde. Mm. Det er han også genetisk frik. Ja, ja. Tenk hvor mange det var som satt og følte med hva Arnold trente. Ja, ja. Men det var bare én Arnold. Mm. Alle gjorde likt, men det var bare én Arnold. Så det kan ikke være svaret. Liksom. Det finnes visse retningslinjer som må ligge i bunn for at det skal skje en fysisk forandring. Den er lik for alle mennesker. Men den største ulikheten mellom oss, det som gjør at vi kan trene på litt forskjellige måter og få resultater, er genene. Men hvis vi glemmer dette med gener, alle gjør det den riktige biten fra bunnen, så vil alle sammen få fremgang. Den med direkte genene får bedre fremgang. Vi må bare være så ærlige mot oss selv at alle kan ikke bli norgesmestere. Alle kan ikke bli verdensmestere, liksom. Jeg var heldig å skjønne at ja, jeg klarte å vinne en par ganger liksom, sånn, og noen andre konkurranser og sånn. Men jeg ble tatt ut til EM og VM og sånne ting. Det var ikke noe vits i. Samme her. Du vet såpass at du har ikke noe der å gjøre. Nei, da måtte det jo vært fordi at man skulle bare ha den erfaringen og den gøye greia. Jo, men da er det mye gøyere å sitte i salen og se på. Ja, det hadde du kanskje måtte gjort noe. Ja. Uansett, liksom, men da hadde du sett på å gå på diet først. Ja, ikke sant. Det er for at det må være, det er et, de som er i toppen der sånn, de er på en helt annen planet. Ja, ja. Og hvis du for eksempel har trent i så mange år som det jeg hadde gjort da, og ikke fått
än vad jag vet. Jag gjorde allt riktigt. Även om jag kanske ville gjort ting annorlunda nu då med den kunskapen jag sitter med nu igen. Men du gjorde det som i alla fall var riktigt den gången med den kunskapen du hade. Och inte hade bättre resultat än det du hade till att så bli Norges mästare Grand Prix. Så det är långt därför att det är EM alltså. Ja, det är det. Och så hvis jag var heldig då så hade jag kanske i EM fått bland de 15 bästa. Och jag vet att det, hvis jag för exempel skulle satsa högre så måste jag gjort ting som jag inte hade lust att göra med kemikalier. Vad hade jag kanske uppnått med min genetik? Kanske en tionde plats. Ja. Men vad hade jag offrat på vägen? Ja, massa hälsa. Är det värt det? Det spørs. Där är vi på något sätt lite tillbaka till den där biten som jag syns att vi ska ta en liten runde på vuxna människor och testosteron. För att det syns jag är ett tema som bör komma lite fram I lys, holdt jeg på å si. Vi mennesker, og vi menn, og kvinner kvinner. Ja. Og hvis man ser på når kvinner kommer I den overgangsalderen, som de kaller det, så får jo de hjelp av leger og så videre med en gang. Ja. Eller de får vel egentlig hormoner tildelt når de ikke skal få barn, og når de 16 år, liksom. Og mens mannfolk får liksom ikke den biten. Jeg har en følelse av det jeg hører rundt omkring, at det faktisk har blitt litt bedre. Men, det har blitt bedre, og det ser vi jo på disse her annonsene for naturmidler som skal booste testosteronet og sånn som, ja, du skal ikke ta løst av fra det, men at det... Jeg vil påstå at det virker ikke. Jeg tror ikke det fungerer. Men det har blitt en ganske vanlig del I befolkningen dette her, og det ser vi jo på grunn av at det sånne reklamer. Og det blitt et problem, for vi vet at produksjonen av testosteron hos menn har gått ned på hver generasjon. Og det har jo noe med at fysisk fostring arver jo også høyere testosteron. Jo, men vi vet også hvor mange ting som påvirker testosteronnivået vårt. For eksempel soja, ja. Karbohydrater kan også gjøre at du produserer mindre testosteron. Bare det å drikke av plastflasker kan gjøre at du produserer mindre testosteron. Det mange ting som vi gjør hver eneste dag som gjør at årets testosteronproduksjon fra naturens side går ned. Og det har man sett egentlig fra generasjon, besteforeldrene våre for eksempel. Foreldrene våre, besteforeldre, oldeforeldre hadde høyere testosteronproduksjon enn det vi har I dag. Og derfor det ikke noe uvanlig at man får hjelp av de mannfolkene som tør å spørre. Ja. Damer litt flinkere til å gå til legen når de har problemer. De mannfolkene vi skal, nei da, det alderen. Ja, det alderen som gjør det. Og vi har kommet opp en alder som gjør at du produserer mindre testosteron. Ja, den starter jo på et nivå. Ja, fra du 25 eller noe sånt, så begynner den. Så går du nedover. Og så det individuelt sånn hvor mye nedover den går. Men altså, jeg jo så ofte blant kompiser og bekjente I liksom rundt liksom både 40 og 50 liksom som klager litt da liksom at ja jeg har sånn og sånn problemer de sier jo selvfølgelig de aldri ærlig men jeg får I hvert fall det der hint om at vet du hva, det høres ut som du har et helt fucka testosteronnivå I kroppen din har du noen gang gått og sjekka det Og da får jeg liksom I 99% av tilfellene, nei. Men det som også skjer at hvis du klarer å overbevise dem til å gå til legen sin til å sjekke, så har du referanseområdet fra 8-35. Og hvis legen ser at du innenfor der, sier du ligger på 8 eller 9 da. Ja, da får du ikke noe. Oi, kjempebra, sier legen, du innenfor. Ja, men jeg ikke 80. Nei. Hadde jeg vært 80 år og hatt testosteronproduksjon på 8 eller 9, okay, så hadde jeg kjempehappy. Jeg 50 og har to unger på 7-8 år, liksom. Ja, også sånn som dessverre, må man kanskje si, at det, sånn som samfunnet blitt, så det ikke helt uvanlig for menn I 40-50 års alderen å starte med nye barn, nei. Som krever mer energi. Og det akkurat I den perioden testosteronet begynner å bike. Så for menn for eksempel med prostataproblemer, hjertekarsjukdom, med høyt blodtrykk og sånne ting, det kan egentlig være direkte relatert til lav. Testosteron. Og det å ha for lav testosteron, det like skadelig som å ha alt for høy testosteron som visse idrettsfolk kan ha til tider, og begynne å få problemer. Så derfor så det å ligge innenfor riktig mengde til den alderen du I, det veldig viktig. Ja, altså, Da må man gå til en spesialist, ikke en fastlege. Ja, nettopp. Det det jeg skulle frem til, fordi at jeg tok disse testene.
För jag kände att vet du här är ett land som inte är helt som det ska liksom. Så jag tänkte att nu ska jag jogga med prova testa de nivåerna. Så jag gick till fastlegen min. Och berättar han att sån och sån känner jag och jag tror att testosteronnivån mitt nu är lägre än vad som sunt är och så vidare. Så jag kan, ta en sån test och på hans virkade det liksom lite sån oj just vad är detta för något? Men ja, det gör vi. Och så gick det väl en vecka eller sånt så ringte han mig och då fick jag svar på detta den här proven och så säger han ja lägen och sånt ja du hade visst rätt du hade låga nivåer jag husker ärligt talat inte talet men det är som du säger det ska ligga mellan 8 och 35 eller något sånt jag tror jag hade något sånt som 6 eller något sånt och så säger jag nej det var det jag räknade med men vad gör vi nu liksom och lägen säger att ja nej det vet jag inte nettopp. Och så säger jag, ja men så jag visste ju att vad som måste till för jag har ju andra bekanta som har gjort det och det var ju grunden att jag gjorde det själv för att andra bekanta hade gjort det. Så jag, du vet inte, och självklart vet du vad som måste till. Men du är inte villig till att göra det. Ja nej, detta visste han så lite om och han är idrottsläge tillägg alltså. Så det är vet du vad grejt, snackas. Och då tog jag bara upp telefon och så ringte jag till han är ene specialisten vi har haft i Norge, han är Purvis in i Oslo. Och fick timme dagen efterpå och körte in till Oslo och tog med papperen jag hade fått och visste dem till han och sa ja, ja det stämmer du har lite av vad har du gjort, ikke sant? Han är ju skruve. Nej, det var lite fel tester han hade gjort alltså vi måste ta de testerna på nytt då. Och han gjorde de testerna på nytt och då huskar jag det var högre men jag låg fortsatt i lägre skiktet. Och då säger han att ja ja, då får vi sätta igång en sån kur som jag tror det var HCG som skulle kicka igång mitt eget system och den biten där sån. Och vi säger Carlo fucked säger han, ikke sant? Och det funkar ju för min del då. Men det är liksom en så lång väg dit. Det är en otroligt lång väg. Vem andra är som hade haft liksom guts nog att tänka att nej vet du vad där ringer jag till Purvis. Då måste du känna till liksom. Du kan säga att och det är det som är fördelen med att vara husbygger. Ja. Så. Ja, ikke sant? men den vanliga mannen i gata som inte har någon som helst peiling har också en våldsam till Ja, dessvärre så har kroppsvingen 2020 blivit synonymt med allt för mycket kemikalier på den ena och andra vägen, men vad kan vi göra liksom för att snu på detta här sen och som Roar inlagde med jag satt och småprata lite om vad vi kan göra är det att vi har lust att arrangera konkurrenser hvor vi inviterar fitnessgutta till att ställa kroppsbygging. Hvor bedömningskriterierna ska gå på symmetri, estetik. Du vinner ikke på store muskler. Du skal ha en, kall det, vi dømmer ut fra Classic. Ja. Og friposering skal telle, da man skal kunne presentere fysikken sin på best mulig måte. Og vi må også da forandre dommerkriteriene. Så alle dommerne sitter der og er enige om dette er her, dette er det vi er ute og ser etter. Det er en av grunnen til at jeg sluttet å dømme i FHB. Ja, for det tenkte jeg å nevne litt i forhold til at de som da, jeg tror nok det har blitt bedre nå, men vi hadde en periode hvor det satt en mengde dommere som ikke ville ha bikini eller fitness, og likte det ikke. Nei, jeg valgte jo tidlig også å si at jeg dømmer ikke fitness, fordi at jeg synes det ble vanskelig. Jeg har full respekt for de som stiller. De gjør akkurat samme jobben som de andre, men at jeg synes bedømningskriteriene synes jeg ble vanskelig og feil liksom, på en måte. Jeg synes det skjedde for lite, og jeg synes at med de fysikkene de hadde, hvorfor kan de ikke presentere det bedre? Liksom. Så det var ikke noen protest eller sånt, men jeg synes det var mest ærlig mot deltakerne at jeg ikke dømte. Ja, og det synes jeg veldig viktig i forhold til at, så som Thor her tar et stand på, vet du hva, dette her føler ikke jeg meg komfortabel på å dømme. Nei. Det er ikke noe med at jeg ikke liker deg, eller, men for meg personlig, som er en bodybuilder i utgangspunkt, og det er det jeg brenner for. Men det er også en av grunnen til at jeg sluttet å dømme i FHB. Fordi at jeg merker, vi setter jo plass siffer, ikke sant? Og jeg merker at den type fysikk som jeg favoriserer, han kunne jeg sette på første plass, men han endte kanskje på fjerde eller femte. Det er veldig frustrerende for den deltakeren å se at oi, jeg har en eller to førsteplasser liksom, mens jeg havner på femte, for de andre sju dommerne, åtte dommerne har vært lenger nede.
Og det fordi at det, man kan si hva man vil, at man har forskjellige bedømningskriterier, man skal se etter alt mulig, men innerst inne så dømmer hver eneste dommer utifra det man liker selv, ja. Det man synes er, hvordan man kunne tenke seg å se ut, for eksempel. Og jeg har alltid hatt et forbilde mitt, da, det en type à la Frank Zane, Steve Reeves og disse gutta her sånn. Og Frank Zane sa det selv også, hvorfor dømmer ikke du konkurransen? Nei. Mitt forbilde meg selv, og ingen som ser ut som meg lenger. Derfor kan ikke jeg dømme. Og jeg merker også det at det var ikke rettferdig for disse deltakerne, at det, de som vant kanskje hadde en femteplass fra meg. Og omvendt at den som kom på femteplass kanskje hadde førsteplass. Men det fordi at jeg så det som var den ideelle fysikken da, i andres øyne, det stemte ikke med sånn som jeg synes den skulle være. Og da, jeg kan ikke forandre de andre dommerne i Norge. Da ble det at jeg trekker meg tilbake. Og jeg har jo dømt konkurranse helt siden 1976, så jeg har sett en del, og jeg har sett en utvikling som ikke jeg egentlig nødvendigvis likte. Og hva kan vi gjøre for å få tilbake en dit? Det er ikke sikkert at det er noen som ønsker å ha det tilbake dit, men det, rundt omkring i Norge så vet jeg, nå har vi så heldig å ha dette Facebook, og det er utrolig mange som savner den tiden som var, da de kunne gå på konkurranser, få en god opplevelse, underholdning, at dette her sånn, er litt gøy å se på. For det må jeg si at jeg skjønner hvorfor NKF satser på fitness. Fordi at det kommer 300 fitness-deltagere, og hver av dem genererer 5 publikummere. Så har du ganske mange, da har du full sal. Det er det grunnen for. Og kommer det 10 kroppsbyggere som genererer 5 publikummere, så er ikke det butikk. Så hvorfor ikke kanskje vi skiller fitness og kroppsbygging? At vi begynner med kroppsbygging igjen. Tilbake til der vi var på slutten av 70-tallet. Ja, og lage litt grann mer show rundt det. Altså selv arrangerte jeg også konkurranse, Norway Open i 3 år. Ja. Og en av mine greier der var jo, det var lys, det var røyk, det var farger, det var musikk, det var show. Ja. Ikke sant? Og det var det jeg ønsket å dra litt tilbake da. Og det ble jo kjempesuksess, altså den looken og feelen som var på Norway Open, det var jo når folk virkelig digget. Og så prøver jeg liksom, ja men kan vi ikke dra dette litt inn i disse andre konkurransene, få litt røyk og litt show, og når de kjører friprogrammet i livewalken, så fyrer vi opp litt musikk og spinner litt forskjellige farger på lys og sånne ting. Ja, nei, det skulle vi ikke gjøre, for dette her skulle være seriøst, og det skulle ikke være et show og et sirkus. Nei. Det var beskjeden jeg fikk om det. Men det du ser også nå da, er det at når det kommer 300 fitnessdeltagere, så det er jo ikke konkurransen i seg selv noe spennende. Det genererer ikke noe applaus. Nei. Når klassen med din deltaker, som du har kommet for å se, er ferdig, så går du ut av salen. Mm. Du sitter ikke og ser på alt sammen. Og det er litt synd. Ja, det er veldig synd. Så når kroppsbyggere kommer på scenen, så sitter det kanskje 50 stykker igjen. Ja. I beste fall. Ja. I beste fall. Ja. Beste fall. Men jeg var jo på Mr. Olympia. Jeg og Petter Bjerke vinner på Mr. Olympia 2008-2009. Selvfølgelig gøy å være der, men når du ser verdens beste crossbygger, det ene året vant Dexter Jackson, og året etter så vant Jay Cutler igjen. Men du sitter nesten og sovner. Det er jo like gøy å se på maling tørker. Det er jo ingenting som skjer. Det går noen enorme kjøtthever fram og tilbake på scenen, og Moss Muscle er dobbelt bicep. Og så gjør de sånn ute i salen, er det noen her? Det sitter 10.000 mennesker i salen, det hører de ikke. Det er ikke noe som skjer. Det er drittkjedelig å se på dem. Så var det 2 byggere, Darren Charles og Melvin Anthony. De hadde noen poseringsprogram, så det... Salen kokte! De var ikke de beste byggerne, men fytter, akkurat for noe show. Da var det plutselig liv, da hørte du 10.000 stykker stå og skrek. Det er det som må til. Jeg husker vi var på Nordisk i Sverige, hvor det var som du sier. Salen er full av folk, men du hører en knappenål dette på gulvet, liksom, fordi at det er så kjedelig. Og så kommer de, jeg mener det var svensk, med en sånn robot-posering. Taket løftet seg. Det var så... Det fikk tårer i øya, liksom. Jeg var med Nordisk i 76 nede i Stockholm. Jeg stilte i juniorklassen. Jeg var 31 stykker i klassen, så den gangen så var det mye juniorer. Og Frank Zane var gjesteposør. Han var da... Dette var kanskje bare et par uker etter han hadde fått annenplass i Mr. Olympia. I 76. Frank Colombo vant. Jeg satt i stalen og så Frank Zane. Da kunne du snakke om frysninger. Den gangen hadde jeg hår på huet, det så vet du.
det var det mest fantastiske jeg har sett. Ja. Det var en presentasjon av en helt annen verden. Ja. Og synkronisert med musikken. Det var helt enormt altså. Mm. Han var ute 5 ganger. Men når det begynte å gå med slutten med den siste gangen, så måtte jeg gå inn bak scenen, for jeg skulle ut på scenen igjen selv, liksom. Ja. Så jeg sto i sceningangen, og Frank Zane kom. Da så han på en langt hold. Mm. Da så han ut som en tungvekter. Og jo nærmere han kom, han ble mindre og mindre, og han gikk forbi meg. Å, jøss. Han mindre enn meg. Ja. Men den illusionen han skapte, det det bodybuilding jo illusion. Ja, ja. Det handler ikke om å være stor, det handler om å se stor ut. Det gjør det. Og han skapte en illusion. At det, ja. Hele Folkets hus i Stockholm der sånn, det kokte. Mm. Det var helt vilt. Og da hadde Gunnar Røspe, han har fått annen plass i sin klasse. Mm. Ulf Bengtsson vant. Ja. Janko Rudman, vi snakker om gode byggere, altså svære folk. Ja. Men Frank Zane. Jeg har ikke sett mange. Vi var ute og spiste sammen på kvelden etterpå. Frank Zane gikk i olabukse og hadde på seg brun skjorte. Mm. Han så som en tennisspiller også. Og så fikk han trent. Han gikk blant folk. Ingen reagerte. Mm. Så kommer Gunnar svær som et fjell og folk liksom rygger unna. Men Frank Zane, verdens beste crossbygger, han kan gå helt uanmerket blant folk. Og det det som er bodybuilding for meg. Og det jeg så enig i. Ja. Det liksom den greia at du ser ut som en vanlig mann liksom, ja, folk kan se at du jo trent liksom, eller i form, og så river du av deg skjorta eller whatever, og så er det bare, ser ut som et fjell av muskler. Og det der dette her som jeg snakket om i sted, at man skal legge på seg muskler der det trengs, liksom. For at hvis du bygger alt, du ser ut som en sånn Michelin-mann, ja, ok, da blir du stor også med klær på, men du blir bare dårligere og dårligere og mer klær i forhold til det, ikke sant? Så for at det ser ikke ut. Jeg husker så godt, det var nok slutten av 80-tallet og sånt, tenker jeg, på en av NM eller GP. Mm. Hvor det var en jeg husker ikke hva, han var fransk i hvert fall, han skulle stille i VM, han satt i publikum. Og så ropte liksom... Hvilket år var det da? Kan det ha vært sånn 89-ish, 88-ish, rundt der. Det kan ha vært 91-92, altså, men i hvert fall rundt der. Han hadde på seg sånne kordbukser, husker jeg, som var litt populær, og hvitskjorta, liksom. Og jeg husker ikke navnet hans, men speakeren var liksom, få opp, han skal stille i VM og til neste uke og sånn, ikke sant? Og kom og ta et par ord, da. Men det der showet, når han kom opp på scenen, og så begynte liksom publikum, skjorta, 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 ikke sant? Det var en sånn megastemning. Og den der dressa, pene, mørke franskmannen, ikke sant, som så ut som en egentlig hvem som helst, dro av seg liksom skjorta, og den der kordbuksa etterpå, og bare veiva låret fram og tilbake, og det bare da-da, ikke sant, stripende bare, fy faen, altså, det er bygging også. Ja, men det du snakker om nå, det er ingen av dagens bygging som noen har opplevd. Nei. De aner ikke hva de går glipp av. Publikum i salen aner heller ikke hva de kunne sett. Nei. Ikke sant? Og det er det jeg vil så tilbake til det. Ja, og det er der jeg mener at vi er en gruppe oldieser på Facebook som har litt våte drømmer om å kunne klare å få det til. Men om vi klarer det, det er en annen sak. Men man må prøve da. Man har i hvert fall ikke sjans hvis man ikke prøver. Nei, det har man ikke. Ta et lokale som vi sitter i nå da. Ja. Nå sitter vi i Artilleriverkstedet i Horten som leies ut til konserter, foredrag, masse spennende ting. Vi har scene, vi har lys, vi har alt tilrettelagt. Vi hadde jo typ bandet som var her nå sist, og herregud, stoppet der. Digert internasjonalt band, norsk da, men de jobber internasjonalt. Mm. Livesendingen, hele salen her var fullt av lys og røyk, og det var illusioner på illusioner. Perfekt, det var ja, tenk deg for eksempel scenen her sånn, kroppsbyggerkonkurranse der sånn, gjerne fitness, så jeg skal ikke ha det. Salen full av folk, stands nede og langs siden her sånn, ja, det var pakkeløsning deluxe. Genialt. Det kunne blitt kjempebra. Absolutt en mulighet til å prøve. Jeg er gjerne med. Der må vi begynne med kroppsbygging, på et sånt nivå som det. Sette det et sted hvor man ikke må ha 1500 mennesker for å gå i pluss. Ja. Og vi må gjøre dette her attraktivt for publikum, sånn at dette her faktisk er gøy å se på. Mm. Og der går jeg tilbake til det som skjedde når jentene kom. Jeg husker Tone Oppheim, Linda, kona mi. De poseringsprogrammene de hadde. Det var jo sånn at ja, Linda var ikke med så veldig mange konkurranser, men hun vant best posør hver eneste gang. Mm. Og det var show. Det var show. Tone Oppheim, hun var jo danser i utgangspunktet. Og hun poserte, vet du, det er jo...
Jeg var i frysninger. Ja, jeg husker dette greiene her, så, og jentene var flinke til å bevege seg. Mm. Og det gjorde også at det gutta. Gud vet hvor mange ganger jeg har trent positivt med mannlige deltakere fra den gangen. Ja. For at de fant, sånn som Jostein Ødegård for eksempel, det litt gøy å si, for Jostein, han har to venstrebein, og den funker ikke noen av dem. Nei. Så jeg husker Tone Åpen sa til meg, ja hvis du klarer så får Jostein til å posere, da det god. Ja. Og han ble ganske bra. Ja, han ble ganske bra. Og det kan jeg si at det var litt av en jobb. Ja. Men Jostein, han var også den der, ingenting skal være uprøvd. Mm. Og så kan han si at han, når du sa en ting, så gjorde det akkurat sånn som han skulle gjøre. Og han stod på som bare på. Petter Bjerke også, jeg trenger mye posering med Petter. Mm. Og han lå han på, jeg tror han ble baseposer på han en gang også, ja. Det overrasket han mer enn meg kanskje, men at... men det er det, er, men også selv om nå byggingen er mer eller mindre død i konkurransen nå om tiden, så er det jo ikke så lenge siden det var en del byggere, men det der med posering, det avtok og avtok og avtok mot slutten. Ja. For det var veldig få som gjorde kjempegode poseringsprogrammer. Ja, for de fikk jo ikke betalt for. Nei, ikke sant? Nei. Det var en og to liksom. Ja. Men bedømming av posering, det skal være sånn at hvis det er jamt mellom to deltakere, så er det poseringen som skal telle. Det skal ikke være sånn at du ligger på femteplass og plutselig blir Norgesmester fordi at du har et bra poseringsprogram. Nei, nei. Og det skal stå i stil til fysikken. Du skal ikke komme ut som en turner for eksempel og så ikke ha muskel liksom. Nei. Så, men det å bedømme posering på riktig måte, riktig måte, og så premiere beste posør, det er viktig. Ja, det har man ikke nesten tid til lenger. Nei, og der, der sa du det egentlig. Fordi det er tid, for det her er det. Jeg kan si at det er sånn som kroppsspring eller en NKF, jeg skal ikke pålegge det mer, men sånn som jeg forestiller meg at dette fungerer, er det at man er ikke avhengig av publikum lenger. Bare man er nok deltakere, så genererer det nok kroner. Ikke sant? Så før man var avhengig av full sal, var avhengig av det publikum la igjen av penger. For det kostet jo nesten ikke noe å være med, du holdt på at du var medlem i Norge Kroppsspringforbund. Så var det du betalte, betalte kanskje 200 kroner sånn, så kunne du være med i konkurranse. Så du var avhengig. At det kom bra med deltaker som kunne lage underholdning, så det ble full sal. Mm. Jeg husker for eksempel NM i Chateau Neuf, fader var ut så flere uker i forveien noen ganger. Ja. Ja. Kan si at, men da var det show. Det var skikkelig show. Vi hadde til og med en konferansier som, hva heter han igjen da? Jeg husker ikke hva han heter, men han var jo programleder. Oh, ja, han er i Radio 1. Ja. Han bydde jo på seg selv til 10 grader. Han var jo den som, åh, nå skal vi hive skjorta ut her. Ja, skal vi hive skjorta ut her? Og Jens Harald Ellefsen, han kom på scenen, og det verste han vet er jo det at å hive seg, han skulle dele ut premier. Og det verste han vet er å hive seg skjorta hvis han ikke er i form. Ja. Og Petten og han, Jens Harald, gjorde da den der premietavlen og sa at han er, hva heter han da? Ja, nå husker jeg ikke heller, men han var kjempekjent, sånn radio-stjerne, ja. Som er en ordentlig sånn type som tar alt av scenen. Og han gjorde den bommerten, han sa at, ok, hvis du lår i buksa, skal jeg ta skjorta. Men det må ikke si det til en sånn mann, for han sto jo der i underbuksa, han var bare ue, ikke sant? Og da måtte jo Jens hive skjorta. Jeg tror Jens hadde den verste opplevelse i tiden en dag. Men det ble så gøy. Og så gøy det er for oss å se på. Nettopp, ja, ikke sant? Og det er sånne ting vi må ha tilbake, at vi må lage show av dette. Ja, jeg synes egentlig det er et, nå blir jo det litt på det jeg gjør da, men altså, det bildet på hvordan det har blitt. Altså, jeg har jo, når jeg startet med den scenefotogreiene, så var jeg jo alene i mange år, og Andrea satt ved siden av meg i form liksom. Men plutselig så kommer det en gjeng med folk som tenker at, ah, dette kan jeg gjøre penger på. Mm. Og så selger de bilder direkte til atleter, og så har de han og han og hu og hu og hu og hu på lista si. Og så når de har tatt bilder av dem, så går de hjem. Men jeg ble sånn, hallo, vi er det her, for dette her er noe jeg faktisk interesserer meg for, jeg synes det er gøy. Mm. Jeg er ikke her for at jeg skal ta bilder av hun og han, og så skal jeg gå hjem. Mm. Men det er bilder, mer bilder på helheten da. Ja. Ikke sant? At det er ikke en genuin interesse, og dette her er ikke morsomt og gøy og show å se på, det er bare dørgende kjedelig. Du kan si at det mesteparten av dagens fitness- og crossbyggere markedsfører seg over sosiale medier. Du bør egentlig ikke ha fysikk i det hele tatt. Du kan bare photoshoppen. Og så shoppe deg inn i en bra form. Ja. Mm. Og så er det da plutselig coach, fordi du har et bra bilde. Du må bare for Guds skyld aldri vise deg i virkeligheten. Nei. Og på den måten der, så foregår liksom konkurransen på sosiale medier. På Instagram. Ja, og det som du ser på scenen, det er jo bare dritkjedelig. Mm. Så
Ja, det har blitt drittkjedelig, og det er sånn som vi sier hver gang, vi er jo på absolutt alt som er. Men de deltakerne som står der... Vi kjeder oss, det er sånn, vet du hva, nå må vi være ferdig snart. Ja, og de deltakerne som står der, de fortjener ikke det. Nei. For de har lagt ned enormt med jobb. Ja. Og så sitter folk og gjesper og bare, skal de ikke snart være ferdig? Ja. Derfor må vi gjøre det som ser på scenen mer interessant. Mm. Og jeg synes for eksempel de jentene som har fantastiske fysiker, la dem kjøre på seriøsprogram, på en eller annen måte. Mm. Gjør at dette her blir litt grann, interessant. Ja. Og, jeg mener, de har jo musklene. Hvis vi tar, ok, vi skal kanskje ikke nevne for mye navn, men jeg gjør det likevel. Lise da, aldri vært med konkurranse før, men jeg beundrer denne jenta med hennes kvalitet på alle mulige områder, men jeg ser den fysikken hun har. Den smale midja, brei rygg, flotte skuldre, litt grann fine justeringer der sånn. Hun har slått noen posteringer sånn for meg, liksom at det er jo sånn at det... Ja. Det kan jo bli dritbra. Hvorfor kan du ikke gjøre det når du står på scenen? Det er Lise Marie Sommerstad som vi hadde i en av de første podder her. Og hun er bygd opp av hardt arbeid. Nettopp. Hun er murer. Murer, ja. Ikke sant? Ja. Så, der finnes det ikke noe naturlig. Da hun som ble Norgesmester i fjor, da, Hanne Lulu Holst. Ja, også. Jeg trente en del posering med henne i fjor høst. Og jeg sa til henne, ja, men du må jo stille i bygging. Du har en fysikk som er helt... Nei, men jeg er for liten. Ja, men når du kommer på scenen og begynner å posere, så kommer du til å vokse. Ja. For dette her er illusioner. Hun hadde en fysikk, da jeg har sett en som har samme fysikk, samme talent, samme symmetri som det du har fra fødselen. På naturen sier jeg, og det er hun jeg er giften, sier jeg. Det skal så lite til for at du kan få en fantastisk fysikk. Og i tillegg så er det en charmbombe deluxe. Uten tvil. Det går ikke an å ikke bli glad i Lulu, liksom. Nei, du kan si at når hun står på scenen, hun glitrer, ikke sant? Ja. Tenk hvis hun hadde kjørt et poseprogram, sa han hadde kokt. Ja, men du, hun gjorde det jo, altså når hun vant og den ærlige gladheten hennes, det gjorde jo at du dro litt poseringer og tullet litt, og sa han bare, åh, ikke sant? Et annet tilfelle er venninna min i Göteborg, hun bodde her i Norge før, jeg som heter Pia Jansson. Hun var jo, jeg hjalp henne å bli Norgesmester, da trente henne før hun ble henne, men hun hadde også stilt i kroppsbygging. Hun sa jo det at, åh, jeg savnte dette, hun kunne posere, sa. Nå så jeg noen bilder av nå fra de siste punktene som har vært med i. Hun har jo en fysikk. Hun er godt voksen nå, men fy fader, hun har aldri vært så god. Hun vant vel alt som var nå på svenske mesterskapen i Østhus? Og hun kunne også, i mine øyne, stilt til det som vi kaller for kvinnelig bodybuilding. Å være kvinnelig bodybuilding, at hun er feminin. Nettopp, for dette her skal være muskler på en dame. Det skal ikke være en dårlig mann som står der. Og Pia for eksempel, med den fysikken hun hadde da. Fantastisk. Ja, det, og der, vi har så mange sånne i Norge også når du ser disse fitnessklassene. Hvorfor kan de ikke kjøre på seriøsprogram? De gjør dette her litt mer morsomt å se på. Det hadde vært ekstremt moro å få på noe sånt. Ja. Samme med disse gutta i mensfysikk også. Få dem til å trene bein. De har flotte overkropper. De fleste i salen har lyst til å se ut som dem. Ikke sant? Ja. Hvorfor kan de ikke presentere seg med litt annen måte enn å bare stå med den ene han her siden og vifte med andre her, men det... Ja, og ikke engang få gå av i walk lenger. Nei, men jeg kaller det den der poseringen som du gjør og står der sånn, vet du. Det er den mobilarmen der, det er liksom... Det mangler bare mobilen, liksom. Ja. Det er liksom hele klassen er bygd på rundt mobiltelefonen, ikke sant? Og så hvis det er noen av dem som blir litt ivrig da, og drar en posering, så er det bare... NOI! Men det er jo direktivene da som er for det, ja, ja, det er skal jeg si da, til Roars fordel på det UPBF-konkurransen hans, der må fitnessdeltakerne ta en dobbelt bicep forfra, en sidepossering og en dobbelt bicep bakfra, og så en valgfri possering. Ja. For fitnessdeltakerne skal også vise at de har muskler. Ja, ja. Jeg så at en av de konkurransene jeg dømte for Roar der sånn, han som stilte fitness det ene året, han hadde en fysikk, og fy fader, han var god. Og han hadde legger, og når jeg så under buksene, han hadde bein. Hadde han stilt i poseringsbukset den dagen, så hadde han blitt best in show. Han som vant best in show var en stygg russer på 120 kilo. Han hadde ikke hatt sjans mot han der engelsmann her, hvis de hadde stilt mot hverandre. I mine øyne. Nei, sånn er det. Så jeg holdt på å si en sånn konklusjon ut av en ekstremt interessant podd. Den blir jo liksom... Prøve. Utømmelig tema, men det er klart, ja, det er. Man må jo sette strek i gang. ja, det er så gøy. Vi kunne sitte her og prate med timesvis, det er ikke noe tvil. Det er så gøy å høre. Men vi har noen som skal gidde oss til å høre på dette. Jeg kan ta en historie før, liksom, hva man sier for eksempel, at man gjør så mye sprø ting i dag, liksom for å bygge mus til. Vi gjorde mye sprø ting før også. Jeg husker jo her i byen for eksempel, jeg bodde jo her i Horten da, og så var det en
vi gjorde det vi, det fanns ikke så mye kosttilskudd, vi måtte ta det vi fant. Så var det en som fikk overbevist meg at det tørrfisk, tørrfisktabletter, sånn som gikk til bikkjene. Det bra. Og jeg gikk jo opp i en sånn dyreforretning og tømte det de hadde. Det var jo så tørt å ete av, det var jo umulig. Men det verste var, vet du, at et par dager etterpå så kom jentene på gym og sa, jeg skulle kjøpe tørrfisktabletter til bikkja, jeg sa, men vet du hva de sa? Nei, vi har ikke mer igjen for Tor Martinsen har vært tørt. Og det verste her, Tor, at jeg gikk til en kiropraktor her i byen, det var Evensen. Ja. Og han fortalte, han sa jo ikke noen navn eller noe, men vi drev jo trente da også, og var jo litt i form liksom. Og da kom vi liksom inn på dette med bygging og sånn da. Og sa, ja, nei, han kjente og hadde en kunde da, som var sånn kroppsbygger da. Men når han skulle konkurrere, så kunne han ikke få lov å komme hit, for han stinket fisk! Ja, nei, det var jo... Så det faen meg samme greie. Jo da, ja, men jeg hadde et annet tid, for også på gymmen i Oslo, når jeg jobbet på Sjurhall. Der hadde vi en kar som, ja, han var ikke akkurat noen skarpeste kniv i skuffen, men han var ivrig på å trene, og gjorde det som skulle til. For altså, så han hadde også fått det for seg, det at det som drekker blod, det må jo være. Nei, nei, nei! Ja da, så han dro på slakteriet, han med en sånn der 5 liters bensinskammer, og fylte opp med blod. Og så vet han jo, han kom på gymmet, så sto det på skulder av korken som satt og drakk. Og rant nedover her, og bare fra her, og så... Faen, denne kuen har gått og gresset i veikansen, for det smakte bensin. Det lå jo helt i bensin i veikansen. Så vi gjorde litt av hvert den gangen også. Ja, du snakker hardcore, altså. Ja, ja. Jeg dro ut på felleskjøpet og kjøpte sånne broilerpellets, og så malte opp og så brukte sånn proteinpulver. Så det er utrolig hva vi har gjort. Så, men det tok i hvert fall ikke liv av oss. Nei, men jeg tror ikke den bensinen var langt unna, altså. Nei, det var vel sånn. Han burde ikke røyka etterpå, i hvert fall. Bensin og blod, da snakker vi. Ja, nei, det ble gjort mye rart, men da kan jeg si at det var ikke det tilgangen på kosttilskudd. Vi måtte finne på forskjellige ting, og at vi fikk det også i det hele tatt. Det var som en kompis av meg, han spiste sojaprotein, blandet med apelsinjuice. Du kan si at være i samme rom som han etterpå når han skulle trene, vet du, det var jo gasskammer, ikke sant? Det var jo, men vi hadde ikke noe andre mulighet. Nei, altså, jeg skulle til å si det, jeg husker jo den helt spede starten der, hvor vi... Vi kjøpte noen sånne bøtter med noen sånne eggeprotein-greier som smakte noe så inn i helvete. Vi dro rett opp på eggsentralen og så kjøpte rett derfra. Det var jo også når jeg helt skulle klare å få det i seg. Liksom. Det var jo ned skulle det. Ned skulle det. Jeg husker jeg satt bort på Horten helsestudio her, og folk satt og drakk dette greiene og brakk seg. Det var ikke mulig å blande ut en gang, vet du. Nei. Så dagens byggere har i hvert fall lettere på den måten. Det har det. Så, men, så kan vi spiste mye mat, det gjorde vi. 30 egg om dagen, liksom, det var jo vanlig. Ja. Ja, det... Grodde gjorde dere? Ja, ja, ja. Litt tilbake til de smarte godene fra starten, og så har vi jo veldig mye teknologi og utvikling på mat og kosttilskudd og sånn, så hvis man liksom gjør det riktig, så blir det bra. Ja, da, egg er jo det beste du kan spise, liksom, og vi spiste, det var ikke uvanlig å spise 30 egg om dagen. Den dag i dag kan jeg gjøre det, jeg er veldig glad i egg. Mm. Og vi hadde kottesis, og vi spiste kjøtt. Mm. Og kylling, eller broiler som det heter en gang, det var liksom det kostholdet vårt bestod av. Mm. Vi spiste ikke karb. Det var jo, så det vi gjorde når vi gikk mot konkurranser, var det at vi ble magrere og magrere. De siste ukene før konkurranser spiste jeg kokt torsk. Ja. Du kan si at det var nesten unødvendig å ta den ut og pakke av, jeg tror den hadde smakt bedre med papiret på. Men det var ikke tilsatt noen veien ting, og bare kokte og spiste. Ja. Men, man spiste ikke for smakens del, man gjorde det fordi at man skulle ha et resultat. Ja, det var verdt det. Ja, så... Det er jo noen som gjør den dag i dag, disse grove gutta, det vet jeg der. Ja, ja, ja. Men for det er jo et verktøy. Det er et verktøy. Du gjør det du må, liksom. Så og mat er jo liksom det viktigste. Det er... Kvalitet på maten spiser. Liksom. Ja, det er... Man kan liksom ikke punktforbrenne bort ting, liksom. Det er kjøkkenet og det du dutter i deg som bestemmer det meste. Ja, det er liksom mye... Sammen med hva du gjør av fysisk fostring, selvfølgelig. Mm. Så... Nei, vet du hva? Vi må avslutte. Det er synd å avslutte, men... men utrolig hyggelig å ha deg, Tor. Jo, hyggelig å bli bedt. Tusen takk for at du ville komme. Bare hyggelig, det. Så. Kjempebra. Så da... Takk for det. Takk for det. Herlig. Takk for meg. Yo! Så der. Det blinker og hopper og rører der. Ja, det ser veldig bra ut. Den blir rød på skjermen der. Den teksten som altså, står og går liksom. Ja, ja, ja. Ja. Eller nei. Eller jo. Du ser bare på enden der. Ja.
Supert. Ja, ja. Det var litt av en lang prat. Det er mye kunnskap. Det er mye kunnskap og mye, mye erfaring og mye opplevelser, ikke minst. Ja. Det er veldig gøy å høre på. Nå snakket jo Thor veldig mange gamle navn, som helt sikkert veldig mange som hører på her aldri har hørt om, liksom. De han snakker om, liksom Frank Zane, Columbo, Schwarzenegger, Sjur Hall, Gunnar Røssebø. Liksom, dette her er jo... Det er 70-80-tall. Det er 70-80-talls gjengen som er liksom arnestedet til bodybuilding, og bodybuilding er jo uten tvil det Thor brenner for. Vi og egentlig. Ja. Så, absolutt. Så det er... I hvert fall for oss som har holdt på med dette, så er det altså, vi kunne sitte her i hele dag og prate om disse tingene. Altså, det er så utrolig spennende å høre på. Jeg har ikke tvil om det. Det er så gøy å høre. Og så er det liksom mye erfaringer da. Vi drar inn dette temaet med steroider og den biten der, og så er det liksom så mye gode erfaringer som kommer fra en mann med erfaringer. Så jeg synes det er veldig... Jeg får litt annet perspektiv på det. Man gjør det, og ser liksom hvor gærent det har tatt i vei på en måte. At folk ikke liksom lenger er opptatt av å kunne trening, kost og grunnleggende ting, men heller bare liksom starte med de tingene som egentlig burde komme sist. Det er litt skremmende, og håper at det kan liksom... Fyre noen i gang til å tenke at fader, jeg skal prøve å gjøre ting ordentlig. Ikke ta den der genvegen på alt. Så, ja. Jeg synes det minst det å lære seg om trening selv, i stedet for å kanskje bare ta hjelp fra en coach eller noen online PT eller hva det enn måtte være, ikke sant? Ja, det håper jeg. Og faktisk ta seg tid kanskje å lese en bok. Sette deg ned en bok, faktisk. Ja, det er ikke dumt, det er et veldig godt råd. Så, ja. Nei, det var en hyggelig prat, så jeg håper at mange liker det. Så håper vi også at myndighetene får ut fingeren når vi kommer til treningssenter og gym, for der tror jeg det er noe som stopper opp, altså. Jeg er veldig spent på den pressekonferansen i morgen. Ja, man får veldig liksom spent på hva han sier. Inntrykk av at disse politikerne tenker egentlig liksom bare på at nei, men altså, du kan gå ut i skaven og ta deg en tur, liksom. Ja, det er det Høie sier, at du får bare gå en tur, men ja, jeg har gått jævlig mye tur nå. Jeg tror de aller fleste som liker å trene har gått jævlig mye tur, løpt og strikker og det ene med det andre, men altså, det er nok for å være nok, altså. Treningsbransjen har kommet med kjempebra initiativer til å... Altså hvordan dette her kan gjøres på en helsemessig måte og med avstandsregler og det ene og det andre. Så ta oss litt seriøst da. Det er faktisk ikke for morroskyld vi ønsker å ha åpnet gymma igjen. Og ikke minst hvor mange av disse mindre gymma som nå bare kommer til å gå dukket, rett og slett. Ja, da må vi brekke. Så VG liksom refererer hele tiden til disse store kjedene som Sats og sånne ting. Altså, ikke til noen forkleinelse for store kjeder, men de har faktisk en buffer å leve på, og kjempemengder med medlemmer som betaler sin medlemsavgift, og det er klart, de vil jo slite på sikt de også, men alle de små, de vil jo dø nå. Ja, de dør, for de har ikke mulighet. Nei, åpner vi ikke i mai nå, så er det kroken på døra, altså. Så få i gang treningssenterne. Og det sier jeg ikke av personlige lystårsaker. Det er jo selvfølgelig, men... Ja. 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 Da... Nok en podd gjennomført. Nok en podd gjennomført. Så, og bra igjen. Tror jeg. Altid bra. Så bra. Da sier vi takk for oss. Takk for i dag.